Jeg vil takke for de innleggene som har vært i debatten, selv om jeg gjerne skulle sett at det var flere. Jeg tror at det er viktig å gå tilbake igjen til det som var et av mine hovedpoeng i det første innlegget, nemlig hva som fører til at personer som har HIV, praktiserer usikker sex, og at personer som altså menn som har sex med menn, og utsetter seg for risiko for å bli smittet. For i veldig mange av disse tilfeller så er en jo selvfølgelig fullstendig klar over smitterisikoen, både i forhold til HIV og i forhold til andre seksuelt overførbare sykdommer. Og da må en gå tilbake igjen til de bakenforliggende årsakene som i mindre grad har vært berørt i debatten. Det er en kombinasjon av manglende aksept av egen identitet, det at en opplever fortsatt hets og stigmatisering, som igjen kombineres med psykiske problemer og i mange tilfeller et veldig høyt rusbruk, både av illegal og legal rusmidler. Det er det som på mange måter kjennetegner mange av de som er HIV-positive og som fortsatt praktiserer tilfeldig sex med smitterisiko, og de som lar seg utsette for denne risikoen. Det er derfor også nødt til i mye større grad i det HIV-forebyggende arbeid å igangsette tiltak som hjelper mot de bakenforliggende årsakene. En del av den strategien må være også at de som får hjelp som HIV-positive medisinsk, må også i større grad få hjelp i forhold til utfordringen som ligger bak, og ikke minst også utfordringen knyttet til å leve med denne kroniske sykdommen. Da hjelper det ikke bare med revisjon av den eksisterende strategien. Det hjelper ikke bare å videreføre det bevilgningsnivået som har vært på dette området fremover. Det er også behov for en kombinasjon av nye tiltak, økte midler og ikke minst et større engasjement fra mange utover de organisasjonene som allerede er engasjert. Det er, som statsråden var inne på, et mangfold av organisasjoner som jobber på dette området. Og selvfølgelig kan det av og til være frustrerende for myndighetene å ha mange å forholde seg til, men jeg tror også det er en fordel at det er et mangfold i engasjementet på dette området, og ønsker velkommen at flere engasjerer seg i arbeidet mot HIV.